Det var ikke bare lek og moro da kjendisene var samlet til turnering på Miklegard golfklubb. Konkurranseinstinktet var stort, og temperaturen var til tider høy. Nei, jeg kan dessverre ikke skryte på meg at det gikk så veldig bra. Jeg har mye å lære på golfbanen dessverre. Så, nei, man ender opp med en litt sånn, man ender opp sur. Jeg kan ikke skjønne hvorfor jeg ikke skal klare å være like god som de beste i landet på å slå den ballen. Men jeg bare innser at det er jeg ikke. Nå fikk jeg høre at han irriterende Tom Stiansen slo meg med ett slag. Så han har jo alltid kommet med det hvite smilet sitt og har slått meg. Og så er Jon Carew, tror jeg vi ligger sånn ganske likt. Det er mulig han har slått meg også. Det er liksom, jeg trekker alltid det korteste strå. Jeg trekker i hvert fall feil strå. Hvordan føles det å tape mot to idrettsprofiler som de to? Det er bittert. Jeg føler meg jo selv som en idrettsprofil egentlig, så jeg hadde håpet å prestere bedre. Det er en grunn til at jeg ikke lever av golf, da, for å si det sånn. Men det var veldig gøy, det er veldig bra opplegg, men ja, jeg har spilt bedre golf før. Ja, har det. Pleier Katrine å være med på golfbanen da? Jeg har prøvd å lure henne litt med, så hun har faktisk tatt sånn kurs og har golfsett og alt. Jeg sørget for at hun har det, men hun er ikke like ivrig som meg. Men det hender at vi tar en tur sammen, og det er veldig hyggelig det. Er det gode? Nei, går det altså ingen kommentar? Jon Carew, du har deltatt på golfturnering nå. Hvordan gikk det her? Nei, det gikk bra. Men jeg lå jo sikkert godt an til det var igjen 3-4 høl, så kollapset det litt. Men da hadde vi vært på banen veldig lenge, altså. Over 7 timer, så. Men det gikk ok. Det gjorde det. Hvor lenge har du golfet? Jeg har golfet en god stund, men det er av og på, så jeg har egentlig ikke spilt så veldig mye de siste 3 årene, og så har jeg begynt igjen nå, ut på våren så begynte jeg igjen å spille ganske mye, og forbedre meg en del, så jeg kommer sikkert til å fortsette, det er veldig gøy, nå som jeg har tid. Er dette ditt nye yrke? Nei, det er det ikke. Det er en ny hobby. Får du litt samme innstilling på golfbanen som du gjorde på fotballbanen? Nei, det gjør jeg ikke. Det betyr ikke like mye som fotballen, nei. Det må jeg, kan ikke si at det er så viktig.